For da vi har invitert et knippe både foredragsholdere, men også noen andre til å ta plass her i et panel. Og det er Johnny Hall fra liksom akademia FoU-siden. Så har vi spurt Sofia Pera fra Lensstyrelsen i Norrbotten, som kanskje kan ha norske tilstander sett med svenske øgon som greie. Du har hørt om svenske tilstander som brukes ikke bare positivt. Nå skal du kunne være kritisk i forhold til hva som skjer i Norge. Øyvind Haugland, Statens vegvesen, som gjerne da er samferdselsmyndighetrepresentanten. Åsa Reman, som frivillig sektor pådriverrolle av og til og sånn. Anita Nesthus fra entreprenørbransjen har vi spurt. Også Lars Buler fra Frogn kommune har vi også invitert inn her. Og så har vi sendt disse litt sånn, noen sånn litt generelle spørsmål. Og så har vi tenkt vi kunne... Ja, så Frode Kroglund, unnskyld. Vær så god. Ja da, Frode Kroglund var med, vet du. Ja da. Så vi tenkte vi kunne jo liksom starte litt, at det kunne være liksom reflektere litt, litt med hva dere sitter igjen med i dag, og noe sånn særlig tema dere tenkte som dere har merket dere, eller tenkte det må gjøres noe med. Da. Og da er det jo lov å utfordre i ulike retninger her. Da. Så det er det ene, og så det andre spørsmålet er litt med hvordan skal vi bedre sikre en systematisk kartlegging, og kanskje at de gode løsningene blir liksom den nye normalen. Det er kanskje den neste tingen vi tenkte av. Så jeg vet ikke hvem... Skal vi begynne med Sverige, kanskje? For dere har på en måte... Kanskje vi skal begynne med Lars, som... Ok, som ikke har sagt noe. Ja, du får lov til det. Vi skulle utføre hverandre. Ja, nei, men han hadde mikrofonen, han. Det er helt verden, det. Absolutt. Jeg har... absolutt ingen peiling på dette her. Jeg hadde noen kurs på universitetet når jeg tok master i vann- og miljøteknikk, og da hadde vi litt om vassdragteknikk. Men dette her med fisk i elv og så videre, det er veldig nytt for meg. Så derfor kom jeg hit for å lære. Jeg har lært veldig mye. Mye interessant her, og noe som overrasket meg, som ikke jeg føler burde egentlig visst, er jo at det er genialt med et halvt rør. Og at ikke jeg har tenkt på det, ærger meg noe vanvittig, men da, nå skal jeg ta det med meg videre. Ja. Det andre som var egentlig litt målet mitt, var jo å komme hit med et ønske om å på en måte bedre tilstandene i bekkene. Vi har jo en del bekker i kommunen, og vi har jo samarbeid med Pura og Morsa, hvor vi prøver i hvert fall å få til tiltak. Det tar tid, dessverre, og hvor det stopper, det er jo forskjellig fra hvilket tiltak vi prøver å gjennomføre og så videre. Og har noen forslag eller ønsker i hvert fall om hva som kan gjøres. Ellers jeg kan fortelle litt om min bakgrunn. Min bakgrunn er da avdelingsleder for vann og avløp, og vi jobber utifra økonomi som på en måte er rettet mot vann og avløp, og egentlig ikke opp mot vassdrag. Men vi har jo noe som heter avløp, som er delt opp i to, som både er spillvann og overvann, og overvann, det går jo til bekken. Så vi kan indirekte si at vi har noe med bekken å gjøre. Derfor er det også veldig interessant at vi på en måte er med på dette her. Ok, det var den ene av de syv som ikke har hatt offisiell taletid. Den andre er Åsa Reman. Så da foreslår jeg at Åsa Reman får muligheten å reflektere litt først. Og så kan vi, ja. Takk. Jeg har jo stålet med litt tid nå inne, men altså, jeg kan også si penger. Det er en veldig bra finansiering, er jo generelt svar på veldig mye som har med vassdragsrestaurering å gjøre, eller mangelen på det. Og så er det jo mange som har snakket da om vikten av lokalkunnskap, og også det har kommet frem med at vannområdene, at de på en måte, alt det som ikke skjer i en sektormyndighet, der på en måte blir jo vannområdene eiere da, både det, altså, eller de må drive prosjektene og drive samarbeidet. Og der er jo ofte, altså jeg er da som representerer både miljø- og friluftslivsorganisasjonene eller deres interesser,
alltså våra lokal och fylkeslag runt omkring, det är ju vattenområdena som blir deras ingång, så medverkningen in där att de kommer till och kan vara med och ge den liksom alltså det är med på att de är med och att liksom allmänheten ses som representanter. Vi snackar just om vad som är allmänna intressen och det är ju på något sätt alla vi, men alltså de frivilliga organisationerna ses ju ofta som representanter för de allmänna intressena. Så deras roll i och kan vara ofta med och också göra det enklare för politiker att bevilja pengar till projekt då, hvis man har med sig alltså stål- och köret-projektet är ju ett sånt typexempel, men det blir inte alltid att de frivilliga klarar att göra så alltså stora projekt igång. Men att de har en viktig roll som och medverkning är ju liksom det är ju ett successkriterium som ligger i hela i vanddirektivet, så det är ju en ja tror jag en superviktig roll för oss då in i att vara med och heja på detta kommer i rullning. Ja. Men då tror jag vi utfordrar Sverige lite och reflektera lite runt. Du kan få den för den är tillgänglig. Ja, vad roligt att jag får representera hela Sverige. Jag får väl säga att det kanske bara är mina åsikter då. Nej, men det är ju fantastiskt att se vilket engagemang det är om miljö i vattendrag. Det är något jag har jobbat med hela mitt yrkesliv. Och det är otroligt många som har kommit. Så det är väldigt roligt kan jag tycka. Om jag ska reflektera över någonting. Jag tycker ni säljer det lite kort. Ni har ju kommit en bra bit ändå med inventeringar och hur man ska göra och utföra. Jag tänker att vi tänker ju på väldigt lika sätt. Det jag reflekterar över mycket är att ni har mycket trösklingar inne i trummorna, vilket vi har testat och det har ju tyvärr inte funkat speciellt bra. Det kanske funkar bättre här, men ofta har vi sett att de lossnar. Så billiga lösningar är kanske inte alltid de bästa. I mångt och mycket om man får byta ut det. Det är till slut att vi hamnar i den lösningen med en bro eller en vallbåge. Det är mina reflektioner. Ja, men Øyvind, du är ju... Tänker du att dere har involverat så brett på tvärs av alla samfärdseltaten att du tror du... Är dere representativt på hur ting blir göras? Vad som ska vara liksom räckefölgen på... lösningen framöver, tror du? Jag hoppas det med den nya revideringen och vägledningen att vi har det. I förhållande till sånt som är dagen idag så har vi ju det är ju många aktörer som har varit involverade här, haft i goda inlägg. Och det sitter lite igen med att vi alla har nog säkert lite att jobba med på olika områden. Och jobba med att ta tag i. Och så är det att hvis vi ska få till de goda lösningarna så måste vi snacka i lag. Det finns mycket kompetens både hos oss som byggherre, vägvesen och fylkeskommunen och andra. Men att vi huker tak i de som är externa, både konsulenter och frivilliga och andra. Och att vi snackar samman till de goda lösningarna. Och till sjuende och sist så är det han som sitter i gravmaskinen som ska göra lägga stickren eller göra konstruktionen. Så flera av Arne Jørgen skulle vi gärna haft som kunde vara ute och följa upp. Så det är gärna mitt önskan att vi får mer tid och möjlighet för att vara ute och följa upp när utbyggingen sker så att det blir gjort riktigt. Mm. Det var väl en ganska god lissepassning över till Anita egentligen, var det inte det, Stian? Vill du, jag har någon sån där buzzword här jag kan ta, eller vill du? Nej, för jag tänker inför forurensningsområdet så är det med BAT. Alltså det är så fase in best available technology. Du kan gå in i forurensningsforskriften och du finner väldigt detaljerade ting. Bör vi ha det samma inför vannmiljö och naturmangfold kanske? För att det blir tydligt nog vad dere må efterleva efter. Ja, 100%. Helt enig. Hör där. Ja, syns det. Då är det mycket mindre rum för att göra fel då. Så då tror jag är lurt. Men så är det kanske inte alla under alla omständigheter och alla arter och allt man klare det med en gång då. Så då men kursing korta och längre kurs. Ja, absolut. Är det lyd på den? Ja då. Ja, då och jag såg nu har med Iskanska meldt oss på ett sånt restaureringskurs som ska vara här på NMBU i mai. Ja, det stämmer. Så då jättebra. Supert att det blir såna typer kurs för med trenger då. Så det är väldigt positivt. Men
jeg vil gjerne også slå et slag igjen for det som ble nevnt her flere ganger, med en sånn, et sånt, en sånn samlebank for erfaringsdata. Det hadde vært, for oss så hadde det vært veldig, veldig nyttig å kunne finne liksom gode og dårlige eksempler på et sted. Ja, det finnes delvis med en egen sånn river restoration bikke da, men det er jo kanskje litt tilfellig hva som ligger der og sånne ting da. Så det finnes noe da. Men Frode, du var jo blant annet, brukte fritida di til å følge med på et sånt kulvert og samferdsels flerdagskurs i Alaska. Og du hadde noen litt spennende refleksjoner rundt hva som kunne vært tatt hjem derfra. Oi. Ja, da. Du, jeg har lyst til å si det at det er fantastisk mye kunnskap ute i den store verden som vi kan ha nytte av i Norge. Men vi mangler tid. Folk orker ikke å sitte og se på 20 timer av YouTube. Men det er fantastisk mye nyttig som du kan da få med deg der. Og jeg anbefaler både popcorn og et glass med rødvin. Det gjør det så mye triveligere. Det andre det er at jeg har nå hatt den glede av å jobbe med opp til flere utbyggere de siste årene. Og jeg har også etterlyst den der verktøykassa. Det er gode og for så vidt dårlige eksempler. Det strander fordi at når da en entreprenør har lært seg hva som er klokt, så ønsker de å ha det som sin egen kapital inn i framtidige prosjekter, og ønsker i hvert fall ikke å dele det med konkurrenten. Så der har vi også en liten vei å gå. Og jeg sier at ok, greit, du får lov til å ha den holdningen, men du får ikke lov til å gjøre det i praksis. Det skal inn i en felles verktøykasse. Og da jo, da må faktisk direktorater og direktorater også være med på å gi oss muligheten til å kreve at det formidles. Mm. For nå formidles det, nå er det hemmelig. Det er ikke greit nok. Nei da, nei, men vi er flere som kan utfordres i denne debatten her, absolutt. Ja. Mm. Så vi får ta med oss det. Ja. Nå har vi jo fått, vi har fått hørt mange ganger at kunnskapen, den finnes jo. Veilederen som er lansert i dag, Frode sier at det finnes mye kunnskap ute i den store verden, og vi hadde jo en del gode veiledere og handbøker før den rapporten som er lansert i dag også. Men dere har jo laget den rapporten, Øyvind. Men har dere noen plan om hvordan den skal tas i bruk og skal se, formidles ut der? Hvordan skal vi oppnå det? For det er jo målgruppe ut der. Og det er jo ikke sikkert at en som sitter på maskiner, eller for så vidt annen enn entreprenør som har det travelt, tar seg tid til å lese gjennom alt det, eksempelvis. Ja. Nei, det som jeg nevnte i start, det er jo til sjuende og sist der ute når det blir lagt, altså om det er et stikkrenn eller om det er en kulvert, eller så er det jo der det det skjer. Du kan ha gode tegninger, men det der gjerne feilen stort sett skjer. I forhold til revideringer nå og hvordan vi skal selge ut rapporten, er jo at internt så blir vi å ha interne seminarer for oss i Vegvesenet da, og synliggjøre den der. Det er det ene, for at vi må nå ut planleggingsleder, vi må nå ut de på bru, de som gjør flest av disse utbedringene uten at det blir et rent prosjekt med flere involverte. Så vi begynner nå internt, og så håper vi etter hvert at vi kan få spredt ut eksternt gjennom, vi har allerede blant annet fått en forespørsel om å få ut i noe tidsskrift og litt sånn, så ja, vi skal gjøre det vi kan for å spre det godt internt, og gjennom vår kommunikasjonsstab eksternt. Så vi skal prøve. Mm. Så det seminaret her var jo veldig fint å ha som et sånt lanseringssted for å, ja, nå er han der, så det er bare å ta han i bruk. Mm. Ja, Frode får en liten replikk. Det er så synd at Statens Vegvesen er ikke rekordeier når det gjelder testikler og kulverter, for det er fylkeskommunen og kommunene. Som andre ord, det er, ja, det må et stønt ut til kommunene, det må et stønt via fylkeskommunen. Og det er satans mange kommuner i Norge. Så, bli større.
ikke begrense deg til... Men Jonny, jeg tenker meg å utfordre deg litt. Altså nå, vi har hørt at det finnes flere åpne løsninger for å registrere barrierer. Det snakket også om at vi må tenke helhet og se på flere ting. Nå er jeg litt retorisk her, men hvis man skulle utvikle en sånn 2.0-3.0 versjon av en sånn Amber, ser du for deg at man kunne fått engasjert frivillige allmennheten mer til å gi viktige registrering av ulike restaureringsbehov, da? Ja, når du snakker om en 2.0, 3.0, da mener du at den har flere funksjoner, kan registrere kampvegetasjon for eksempel. Og kanskje med at man måtte koble til at man har noen enkle nettkurs for å være i stand til å forstå absolutt barriere, temporære barriere for eksempel? Ja, så vi har jo snakket om, vi har jo brukt et ord her nå i kveld, jeg tror det var Trond som begynte med det i sin presentasjon, konnektivitet. Når vi oversatte den Amber-appen så hadde vi en diskusjon, ja også, om skal vi virkelig ta i bruk det ordet som sånn er nordmenn bare betyr. Og nå ser vi at det er i full bruk allerede. Men vi snakker gjerne om konnektivitet i lengderetningen. Altså langs elva. Konnektivitet er veldig mye annet. Det er konnektivitet lateralt som begrenses av flomsikringer, forbygninger og så videre. Det er konnektivitet via kantvegetasjon og så videre. Og det er sånne funksjoner som man kanskje skulle vurdere og inkludere i en slik app. Da må man være litt forsiktig når man eventuelt skal utvikle en ny app. Da. Den får ikke bli for komplisert. Da vil den ikke bli brukt. Så spørsmålet er, det bør en seriøs diskusjon til hvilke type utfordringer er vi har lyst til å ha fokus på og registrere. Er det kanskje nok med dine år? Da var det flere som... Altså, som da representant for frivillige lag og organisasjoner, så når jeg begynte for ganske mange år siden, så prøvde jeg liksom å på en måte lansere Vannett som en sånn fantastisk mulighet for frivillige å melde inn informasjon til forvaltningen. Det var jo et ganske håpløst prosjekt, fordi forvaltningen... eller frivillige var vanskelig for dem, og forvaltningen var liksom ikke klar for å ta imot data på en måte. Eller man kunne melde inn da, alt fra liksom en gammel søppelfylling til et vandringshinder til et eller annet problem, og så forsvant det liksom. Man så aldri at det kom inn i vannet. Det liksom. Ja, så at jeg tenker at det er et behov. Jeg tror at veldig mange har lyst til å bidra med data og input, for det er, liksom, det er nesten sånn at uansett hvor man går inn og begynner å snakke med lokal befolkning om data i vannet, så er det ikke det, de er ikke enige i det som presenteres, og vannet blir på en måte sannheten som forvaltningen forholder seg til. Så det er liksom en slags, jeg tror at det er et kjempebehov, og en stor mulighet for å få inn mer data, og så selvfølgelig så får ikke det bli, og så er det sånn at, altså det er samme sak som med Artsdatabanken, Artsobservasjon, der frivillige bidrar med, altså million, så det er jo enorme mengder med funn der. Det blir ju, alltså det ligger där, förvaltningen kan se på det och vet att detta måste checkas på måte, men det är sånt att visst det är något kritiskt man ska göra, bygga väg eller järnbane, så kanske man dubbelchecker funnet för man gör något. Så det är inte sånt att för de frivilliga spiller in data så är det liksom absolut, det kan ju alltid kvalitetssäkras. Så jag tror att möjligheten för insamling, den är stor. Är stor, ja. Ja. Frode først, og så Jonny, og så kan Stian. Alt var enig med deg. Og det er en kjempeproblem. Det samles data, og så oppdager ikke du at dataene har blitt brukt, og så mister du motivasjon til å samle data. Og da har vi drept det. Du har en søster til Amber, vet du det? Den er laget i Alaska. Alt godt kommer fra Alaska for øyeblikket. Der får du $100 per punkt etter at det er validert. Som andre ord, gå hen i verden, finn dine barrierer eller hva det måtte være, og du får etter at det er bekreftet at det stemmer det du har skrevet, og det er ingen andre som har skrevet det før deg, så får du $100. Det er jo en kjempemotivasjon for en fattig pensjonist. Hører med andre ord hvor ferieturen skal legge seg, da. Jeg har bodd 4 år i Alaska, men ok. Ja. Nei, jeg tror det er viktig, vi er inne på et viktig punkt her. Altså, skal man
få litt fart med bruken av Ember for eksempel, så bør man nå samle alle data på en plass, og det gjelder ikke bare Ember-datene, det gjelder datene til Statens vegvesen, dampunktsdatabasen, alle de Excel-filene som ligger på statsforvalterens kontor i en pult, og så videre, og så videre. Og samle de på en og samme plass, og se til så at de registreringer som blir gjort av frivilligheten, for vi er avhengig av frivilligheten, og den dugnadsånden i Norge, den er helt unik. Jeg tror ikke du trenger 100 kroner. Jeg tror du trenger å få se hva din registrering blir gjort med til slutt. Det er bare den muligheten som kan følge den registreringen du har gjort, fra registrering til håndtering, eller hva man så kaller det. Jeg tror det er en intensiv nok for å engasjere flere folk. Ja, men så bra. Da jo, jeg tror det går an faktisk. Ja. Men skal vi åpne opp for salen her nå, men kanskje Sofia får en siste replikk, og så er det også åpen. Ja, men når vi började med vattendirektivet, en del i vattendirektivet er jo at man ska engagera allmänheten. Och i Norrbotten, vi är inte så många, det är svårt att få engagemang. Så vi bildade vattenråd, det finns säkert också i Norge. Ja, där vi tog efter huvudavrinningsområden och vattenråden fick komma med förslag på åtgärder. Och vi har gjort de åtgärderna för att, de är kanske inte de viktigaste ibland, men för att få ett engagemang från allmänheten så är det viktigt att lyssna på dem och ja, men, tillmötesgå dem. Och vi har ju gjort jättemånga saker. Trafikverket har gjort en stor åtgärd i Kalixälvens som blir klar nu. Vi började 2007, så det tog ett tag, men det är klart nu. Så att vi har bett av de här, och det har ju gjort att folk, och det är ett sätt för oss att kanalisera alla synpunkter ute i länet. Vi kan inte ta emot allas, liksom, vi tar emot via vattenråden. Är det någonting som någon som bränner inne med nå, så är det möjligt att adressera det nå? Ja, jag har ett spørsmål här som kommer på nett här, och så tar vi från salen nå. Det är från Sunniva Kvamme. Hun lurer på om det er noen som har noen tanker rundt lysforhold ved utfordring og restaurering av vandringshinder, altså hvis du har, om det er problematisk med lysforhold når du har lange, tynne kulverter. Altså, jeg har vel vært borte selv at du kan ha noen 100 meter med, uten lys, og fisken kan gå. Noen som har en annen erfaring. Over der, ja. Skal vi se. Frode kanskje, eller skal vi ta over, opp der. Med, du lar den gå i salen, og så kan de holde på den her. Kanskje. Ål er jo kjempeglad i å gå i mørket, hva vet vi jo. Vi vil helst ha det helt bekkmørkt. Ja, vandring i kulvert. I hvert fall, vi har 300-400 meter vandring i mørk kulvert. Det er jo ikke noe problem hvis det er litt, ikke for mye vannmotstand. Da. At det er litt hvileplasser og litt sånn innimellom, så er det ikke mørkt. Det ser ikke ut til å være noe problem. Vi har vandring på en 900 meter lang kulvert også, men det er ikke bare vandring. Kanskje vi skulle ha gyting inn i kulverten, og det har vi også. Men vi har ikke noe primærproduksjon. Vi har ikke noe sekundærproduksjon. Så da blir veldig mange av disse fiskene som er babyer inne i kulverten, de blir sultne, og da dør de. Og der vet jeg at det er en del kulverter i Alaska. Alt godt kommer fra Alaska. De har montert lys for å da simulere dagslys. Og om det er klokt eller ikke, det skal jeg fortelle deg om noen år. Ja, er det noen andre spørsmål, kommentarer, refleksjoner fra salen? Vi har Knut Ståle her. Ja, det stemmer. Hallo. Dette å lage standarder. Vi har en kulvertløsning som er bua, eller firkantkulvert. En bekk i Trøndelag som har 200 liter, en bekk i Rogaland som har 200 liter. De har samme kommunale fylkesvei, kommunalvei, fylkesvei, den er 18 meter kulvert. Er det mulig å lage noen standarder, så at hvis Jernbaneverket har 2 dager, at de kan løftes inn, at de er ferdig designet, perfekt,
med montering av spalter. Spalter kan justeres. Så det må være, vi er ingeniører i Norge, vi har fantastiske folk som flytter trollplattformen ut i Nordsjøen. Det må være mulig å lage gode løsninger som entreprenører og de som installerer, og biologer kan være enige om at dette antagelig er den beste løsningen, så kan det være noe justering. Det må være en, da kan du også få flere kulverter for samme beløpet. Det er en tanke å standardisere, effektivisere. Bare tenk på det. Og det trenger ikke være særnorske løsninger heller. Vi hører jo at det er jo... I mange land har de samme utfordring. Mm. Ja. Mm. Hvordan der, ja. Mm. Jeg bare tenkte på det. Altså, det er jo mye mer penger i omløp i vannforvaltningen i Sverige enn i Norge. Så det er interessant å høre at altså, vattenråden da, som var i Norrbotten, at de kan på en måte... Man faktisk hører på hva de ønsker å gjøre, og så gjør man det. Altså det vi har jo lokale referansegrupper i mange norske vannområder, men de har jo bare så vidt tale, eller de blir jo hørt på noen steder og kan komme med innspill, men jeg tror at det er ganske langt bort i fantasien at de skulle kunne påvirke hva som faktisk, altså prioriteringen og så videre, det tror jeg ikke skjer så mange steder. Men derimot at vannområdene... Nå når man har sikret mer stabil finansiering til stillinger og sånn mange steder, det virker som at det er veldig stort behov for samordning på vannområdenivå. At man, det eksemplet vi hørte om der man skulle inn og gjøre, fikse en bru, og så oppdager man at det er både VA og noe, altså, det er jernbane, og det er masse ting på en gang som man har mange interesser å fikse på ett og samme punkt. Altså, det er jo finansieringen av de som man plutselig også kan få til restaurering, virker det som i Norge. Så vikten av å få til den der samordningen på tvers av etatene, den er jo bare, kan ikke nok understreke på noe. Ja, ja. Og hvis i denne faggruppa så snakker vi om at det er kanskje lettere å selge inn behovet for klimatilpassning først, og så i tillegg kan du få en del annet viktig naturmangfold med på kjøpet på en måte. Ja. Jeg lurer på... Skal vi... Var det noen små spørsmål der? Ja, tror det. Ja, vi har tid til det. Vi må vel begynne å runde av i forhold til... Ja, det blir siste. Ja. Mm. Yes, jeg er Tor Håkon Bakken. Jeg jobber ved NTNU, et annet universitet i Norge. Hvorfor har du hørt om det? Først vil jeg si tusen takk for et kjempefint seminar. Og så vil jeg si at jeg synes egentlig det er ganske oppløftende å være her. For følger man med på natur og klima og nyheter, så er det veldig mye trist. Men jeg ser faktisk det skjer en del, selv om det er... tusenvis av problempunkter, så skjer det ting, så det er kjempebra. Og min hjemmelekse til meg selv, eller til min kollega, er at jeg skal si til de som utdanner veiingeniører, dere må ha dette med kursene deres. Mm. Så de som da blir prosjektleder i fremtiden, de skal vite om det, om de ikke nødvendigvis skal løse problemet, så er det halvveis løst hvis de vet at det er et problem. Og det virker ikke som om alle vet at det er et problem. Jeg hadde egentlig tenkt til å trekke opp en annen problemstilling, men som kanskje kan ligge i bakhodet hvis dere synes det er en god idé. Det er dette her med offsetting, som jo er ferd med å kompensasjonstiltak, som er ganske ferd med å bre om seg litt av noen naturnøytralitet, arealnøytralitet. Og jeg jobber mest med regulerte vassdrag og vannkraft, og de har... store problemer, men samtidig sitter på en ressurs det er vanskelig å gi slipp på. De produserer jo energi, regulerbar energi, og det er vanskelig å gi slipp på det. Og spørsmålet er, kan de komme til deres sektor her, som har mange problemer, og hjelpe dere med deres problemer? Så det er kanskje, ja, jeg vet ikke om dere kan svare på det, men kanskje det kunne være noe å ta med når dere er på fagmøter eller i dialog med regulanter for eksempel. Ja, kanskje kraftselskapene ikke vil gi slipp på vannet, det er viktig det også, å produsere energi, men kanskje de kan gjøre noe annet i stedet. Og da kan de begynne med kulvertene, og der er det masse å ta. Og i tillegg til annen naturrestaurering. Så naturpositiv vannkraft skal være et tema i juni i regi av Fornybar Norge, men... Mm. Ja, jeg tror vi at Johnny kommenterer, så tror vi mm. Det var ikke en direkte kommentar til det der, men jeg har også lyst til å utfordre på en ting, og det var litt med det som Odin fra naturreservering løftet her tidligere, med naturbaserte løsninger.
som jeg synes at man avfeier litt for lettvindig. Det er ingen som tror, som jobber med store trekonstruksjoner, som tror at erosjonssikring skal gjøres i raviner ved hjelp av store trekonstruksjoner. Det gjelder å bruke det på riktig plass, på riktig måte, så har det en funksjon. Så jeg ber dere ha et mer åpent sinn for hva naturbaserte løsninger er, og vurdere det mer nøyaktig. Se til utlandet hva som blir gjort der. Jeg er veldig oppløftende her at Sverige har blitt invitert til det seminaret her når det gjelder vandringshinder i lengderetningen. Men vi, som jeg sa, det er en konnektivitet gentemot den laterale zonen også. Det er gjedde som trenger tilgang til gyteområder på Flomslettet, for eksempel. Det er energiflyt fra det blå til det grønne omvendt. Så det er, vi må tenke helhetlig når vi tenker elverestaurering. Og Nors og Ullers Pulk snakker veldig ofte om den verktøyskassa som vi trenger å fylle på med nye løsninger. Det her er de løsningene. Vi har et samarbeid med et skotsk selskap som heter Seabeck, som holder på med naturbasert løsninger. Veldig mye med store trekonstruksjoner, men også veldig mye annet. De er villige til å komme hit til Norge og gi dere noen nye ideer. Vi kommer gjerne til dere og holder foredrag om dette. Så det er bare å ta kontakt. Gjorde litt reklame for oss selv. Men med det så foreslår jeg at hovedverten runder av.